Hei, halla, og velkommen til en helt ny video på min kanal. Og i dag så er det episode 2 av Stabæk i England, Road to Glory, holdt jeg på å si. Og hvis dere liker den serien her, klink en like. Jeg vet det mye surr med serier og sånn. Og hvis dere vil at jeg skal ta en siste sesong på Follo FK, selv om vi har vunnet alt der, så får dere bare kommentere det under. Men jeg føler liksom vi har rundet Follo FK. Jeg har det kjempegøy med karriere, så jeg har lyst til å ha en serie gående hele tiden på karriere, ikke sant? Samtidig som jeg skal prøve å få til rebuilds en gang i uka i hvert fall, fordi det tar veldig lang tid å lage. Hvis dere liker det, klink en like, abonner og om du ikke har gjort det, og så kan vi rett og slett bare hoppe inn i videoen. Kjør! Nå har vi kommet med en nytt design på fl.no, så hvis du keen på noen sykt fete gensere, eller en ny, sinnssykt rå cap, så det bare å sjekke ut fl.no, eller gå på linken som står i beskrivelsen, så setter jeg veldig stor pris på all støtte jeg får. Det støtter meg, og du får noe sykt råe klær, ok? Det bra kvalitet, liksom. Så vær så snill og sjekk ut det hvis du har lyst på det. Så kan vi rett og slett bare hoppe i videoen, og tusen takk for støtten. Da jeg inn på karrieremodus her, og skal vinne alle kampene i hele verden. Her laget vårt. Cracked lag in my book. Men vi har 5 mil da i overgangsopplegg her. Vi må tenke hva slags posisjon vi trenger først. Jeg tenker at vi må kanskje venstrebekk da, fordi han er 26, han er Jeppe her nå. Ja, bekker. Venstrebekk er førstepri i hvert fall. Men nå har vi speida på noen, så kan vi gå litt videre her. Jeg har ikke lyst til å bare signere free agents. Vi har allerede signert 2 free agents. Jeg har ikke lyst til å signere så veldig mange free agents egentlig. Men vi har åpningsmatch i League 1 da, mot Cheltenham her. 2-1, deilig. Offisøren gikk opp mye rating nå. 65 i rating for drakkeren med klipp med. Charlton Athletic. Her tror jeg vi kommer til å få juling, skal jeg være helt ærlig her. 1-1, ok. Ja. Så starter vi forbanna Carabao Cup med match mot Cardiff. Men det er jo i FA-cupen vi trenger å prestere. Men vi slår Cardiff. Hurtigsimmer er mot Accrington. Accrington som ga oss juling i en eller annen Papa John's. Men nå er vi bedre. Rått. Nå skal jeg opp mot Hull City her. Kan vi vinne mot Hull City? Det nekter jeg å tro at skjer. Nei. Tapp. Ja, klink. Men hvorfor er spilleren min er helt ferdig, og jeg har ikke spillere til å drive og rotere på laget? Kan vi banke Blackpool, eller med halv stamina på alle. Det kan vi, deilig. Hvor lenge lang tid tar det å speide på folka? Pereira, han er 69 rate. Meling, 77. Bjørkan, 74. Det hadde vært syk upgrade da, Bjørkan. Men Pereira er 2 år yngre. Men jeg har lyst på Bjørkan, skal jeg være helt ærlig. Men hvor mye cash har vi? 5,4 mil. Jeg skal prøve på Bjørkan først. Jeg tror jeg skal splashe på venstrebekk her. Det er det vi trenger. Denne spilleren er ikke interessert i å flytte på seg, nei. Da gikk jo ikke det da. Da blir det fort Pereira da. Hallo, jeg tok ned til 10, og så skal de ha 11% i videre salg. Greit. Deilig. Ny venstrebekk. Hadde lyst på Bjørkan, men det ble han Pereira i stedet her, altså. Nå er jeg oppe på 82 manager rating. Jeg gjør noe riktig. Men vi har fortsatt spenn. Nå møter vi Forest i forbannade med Carabao Cup. Kan jeg være så snill og ryke ut? Jeg orker ikke det cupen her, takk. Ryker så vidt mot Nottingham nå. Men vi har ikke troppen til å drive og spille cup. Se her da, det her går hit. Vi må ha backup, vi har jo ikke det. Vi har bare han backup midstopper. Vi må ha backup midstopper. Vi må ha backup midstopper. Får jeg kjøpt han her nå da? Oi, ja. 1,5 mil for Leo Gjelde som backup. Rotasjon, perfekt. Jeg bare tilbyr han det samme i lønnet. Akseptabelt, ja. Leo Gjelde, backup midstopper. Vi trengte jo det, fant jeg ut. Vi burde egentlig ha en venstrekant backup kanskje, ass. Ja, så skal Leo Gjelde begynne å melde at den er bedre enn Piggy alt. Spilleren er slitende konstant, vet du. Jeg vurderer å bare la Leo spille den matchen her, faktisk. Kan vi slå Lincoln? 3-1-seier. Fy søren. Det er kamper hele tiden. Papa John's. Kan vi ryke ut? 2-2 mot Bradford. Nå er det jo deadline day her da, og vi får ikke speida ferdig her. Fofana, kan han spille kant? Men jeg tror dere har råd til han da. Det står ikke at han kan spille ving da, men jeg kan trene til å spille det, I guess. Jeg kan prøve da, jeg vet ikke om jeg har råd. De skal ha 2,2, ok, det her får jeg til, tror jeg. Så skal de ha 2,9 plutselig? Ja, godta. Det kan hende jeg prøver å gjøre om Fofana til venstreving, sånn at han kan spille venstreving og spiss. Ja, Fofana, velkommen. 67 rangert. Men hvor lang tid tar det å gjøre noe til venstreving? 5 uker. Det funker også. Da har ikke jeg råd til noe mer signings nå, i hvert fall. 1 time igjen av overgangsvinduet. Så er det bare å hoppe ut i sesong, og vi styrer vil at vi skal rykke direkte opp igjen, ass. Sheffield Wednesday. Der forventer jeg at vi taper, skal jeg være helt ærlig. Men vi vinner. Er laget vårt så bra, liksom, at vi bare vinner hele tiden her også? Shrewsbury. Jeg har jo ikke stamina på gutta mine her, fordi det går jo ikke. 2-1-seier, vakkert. Fy sør, nå må det være noe pause her snart. Det er jo bare matcher hele tiden. Forest Green, 2-0-seier. Vi kommer til å vinne. Officeren, første gang på evig lenge hvor alle gutta har full stamina. Slår vi Wickham her, eller?
Ja, det gjør vi deilig. Sånn, da kan vi gjøre om Fofana til venstreving, og det kommer jeg til å gjøre. Boom. Vingen Fleetwood Town. Fortsett å plukke tre poenger nå. Vi er på sykt run her nå. Deilig. MK Dons. Kom igjen. Kom an. Og 5-1. Carvalho kom. Altså, vi er jo cracked jo. 94 manager rating. Manager priest. Manager priest. Bradford. Hurtig sim. 0-0. Wow. Salford i Papa John's. Jeg har lyst til å bare bli ferdig med Papa John's. Og så vinner vi da. Carvalho med 2. Men vi har ikke stamina til å drive og spille Papa John's her. Peterborough. 0-0. Blir jo bare uavgjort her nå plutselig. Doncaster. Der må vi vinne. Doncaster. 2-1 seier. Assis. For en spiller. Nå møter vi Plymouth Argyle. Er ikke det laget til Pieface? 1-1. Wow. Vi må vinne mot Crew Alexandra. Kom igjen. 3-0 seier. Det her går jo... Det her er alt for lett. Hæ? League 1 ain't got nothing on me her. 95 rate av manager. Hæ? Jeg var nede på 44 eller 45 rating, og nå er jeg 95. Burton, Albiol, eller noe? 2-1 seier. Ok, vi kommer til å rykke opp. Vi kan jo ikke tape her. Se nå. Northampton. Enkel seier, det. 3-2. Oxford, United. Se, jeg kan bare gå inn hver match. 3 poeng. Eller 1 poeng. Men 1 poeng er 1 poeng. Sunderland, hjemme. 2-0. Edvardsen dobbelt. Fy søren og rått. Men nå har vi runde 2 i FA Cup. Og vi må vinne i FA Cup. Vi må prøve å komme til åttendelsfinale, selv om det blir clean umulig. Oi. Nei! Vi slo jo Alexandra Crew i stad. What? Nå blir styret misfornøyd igjen. Portsmouth, 3 poeng. Der, jeg er confident. Nei, ja, men det kan ikke begynne å rakne allerede her. Vi har tapt 1 match. 6 uavgjort. Nå skal jeg spille mot Wigan og vinne. Eller ikke. Klarer jo ikke å vinne. Så er vi fortsatt med i Papa John's. Barrow, kan dere slå oss her? Jeg orker ikke det er Papa John's-greiene her. Og så vinner vi. MK Dons. Klink! Se statsa her, og så taper vi. Vi tappte ikke med en uavgjort, liksom. Så flyer jeg ned i rating, 85. Fleetwood, hurtigsim, seier, 3 poeng. Hadde vært fantastisk. Deilig, ok. Har vi fått litt mye uavgjort og sånn i siste, så deilig å vinne igjen, you get me. Wickham, og 3 poeng. Deilig. Forest Green, det var de som rykket opp sammen med oss, så vi burde jo slå Forest Green her. 2-1, vakkert. Så møter vi Forest Green igjen i Papa John's. Så taper vi på straffer. Ja, men det er greit. Jeg vil ikke være med i Papa John's her. Jeg har ikke dybden i troppen til å drive og gjøre det her. Vi er i januar, og jeg didn't even realize. Her, vi er i januar også. 10 mil bud på Heggheim. Nei, 7. Nei. Jeg har ikke lyst til å selge de beste spillerne mine her, ass. Emirates FA Cup. Det målet gikk jo til Dundas. Jeg må signere en forsvarsspiller til Ungdomsakademiet. Borte mot Bradford. Kan vi plukke 3 poenger igjen? Det kan vi ikke. Hvorfor ikke? Norwich. Vi har Thiago Holm her. Nope. Ok, vi møter andreplass nå. Peterborough. 1-1. Ja, men det er greit. Vi trenger ikke å vinne titteren, egentlig. Vi trenger bare direkte opprykk. Det er det de vil, så. Burton. Kan vi bare... 3 poeng. Hva som skjer nå? Det blir bare uavgjort plutselig nå. Crew Alexandra, som vi har vunnet mot, men vi har også tapt mot. Så 3-2, og deilig. Edvardsen hat-trick. For en spiller. Det er deadline day nå, ass, men jeg kommer ikke til å gjøre noe mer her. Lincoln City. Vi må begynne å plukke 3 poenger igjen, for jeg begynner å bli litt nervøs på det opprykket. Deilig Edvardsen med 2 igjen. Blackpool. Charlie Patinos er jo i Blackpool her, han. På lån sikkert, da. Siden han er der på ekte, liksom. 2-2, wow. Charlton Athletic. 3 poeng. Nei, 1 poeng. Ok, nå begynner jeg å bli nervøs for om vi rykker opp her. Vi er på andre, men... Vi er jo 8 poeng foran tredjeplass, men de har en kamp mindre spilt, da. Cheltenham Town må vi vinne mot, faktisk. Hjemme også, til og med. Takk. Så møter vi Plymouth Argyle igjen her, da. Kan vi slå de denne gangen, da? Jeg tror vi spilte uavgjort sist. 3 poeng her. Takk. Nei. Plymouth. Pieface. Du må roe deg nå. Vi må vinne mot de. Doncaster. De har Seaman på topp, jo. Jeg trodde han var keeper back in the days, ja. 3-2, vakkert. Nå begynner jeg å få troa igjen. Jeg har gått ned til 72 i manager rating, men det er bare fordi vi nærmer oss sesongslutt, og da går den automatisk ned hvert eneste år. Skjønnet. Portsmouth, 3 poeng her. Fantastisk, nydelig, deilig. Ja, så går vi opp til 79 plutselig. Jeg skjønnet. Vi møter Sunderland, jo. Jeg har lyst til å tape da. Jeg vil jo at de skal gå 2-2. Jeg mente jo ikke sånn da. 3 poeng trengte jeg her. Shrewsbury. Ok, hvor mange matcher er det igjen her nå? Nå har jeg bare gått videre her. Vi har spilt 39. Det vil si at det er 7 kamper igjen, og vi har 3 poeng foran andreplass. Men Wickham er 2 matcher bak, jo. What? Så det blir fight her, ja, i topp 3, ja. Kan vi bare være så snill og få 3 poeng? Vi trenger det. 0-0. Det her er ikke bra, vet du. Skal vi begynne å choke? Hvis Wickham vinner sine 2 hengekamper nå, så er de på førsteplass. Sheffield Wednesday. Vær så snill av 3 poeng. Takk.
Fy søren, det trengte vi nå. Gilmoyden har gått opp 5 i ratings på utlån her, jo. Han tar jo igjen høyrevingen min her. Hull City borte. Jeg tror vi tapt mot Hull forrige gang vi spilte mot dem. Det kan jeg huske feil, men 3 poeng. Deilig, det så viktig. Men hvorfor kommer det der? Vi snakket om lønnen min. Jeg har ikke snakket med han om noe lønn. Hvorfor skjer det? Nå får ikke jeg tilbytt han noe kontrakt. Jeg bare 2 poeng foran hvis Wickham vinner hengekampen her. Det så langt ned fra 3. til 4. plass, vet. Det sykt vi har en 80 rangert, og vi i League 1. Kan vi vinne mot Accrington? Det hadde vært veldig kjekt. Det kan vi ikke. Vi får juling av Accrington her. Oxford, de på 4. plass, og det er sikkert en tøff match det her også, vet. Vi har 3 matcher igjen, og vi må plukke 3 poeng. Vi må plukke 3 poeng mot Oxford her. Deilig. Edvardsen toppskorer jo. 20 mål på gutten da. Vi jo nesten safe. Hvis vi vinner mot Northampton her, så tror jeg vi ganske safe her. Og det gjør vi ikke da, selvfølgelig. Vi ikke safe. Nei, fy søren, jeg orker ikke det her. Sjekk hvor dominerende de 3 beste lagene er her da. Hvem møter vi siste? Wigan. De på 11. plass. Og vi borte. Dette siste seriekampen vår. Vi må vinne. Jeg skal vanlig sim på den faktisk. Vi må gjøre noe her. Og så det samme farge på draktene da. Jeg ser ikke forskjell i hvert fall. Pause 0-0 her. De har 69% ball. Å nei, offisøren vil slappe inn. Keen, hallo, gutta, fokus. Jeg hopper inn, jeg er jo ikke noe god til å spille med så dårlige spillere da. Jeg skulle ikke hoppe inn, ass. Edvardsen har pace. Skyt! Edvardsen har pace, jeg sa det. 1-1. Se Edvardsen med pacen da. Midtstopperen ain't got a chance. My striker. Nei! Så tar jeg med den oransje. 3 minutter tillegg, det har jeg aldri sett før. Oi. Nå vi avhengig av at de andre lagene taper, ass. Ok, målforskjell da. Nei, vi har dårligere målforskjell enn Peterborough. Så hvis de vinner siste, så vi møddet. Da må vi ut i playoff. Ja, men når spiller de da? Jeg bare går en og en dag, jeg jo nervøs her nå. Peterborough vant. Nei. Wickham må tape poeng, ellers så må vi i playoffen, ass. Og de spiller 20. som er... Så hvis jeg går en dag til her nå, så tror jeg det gjort. Ja, oppdater seg da. Hallo? Nei, så kommer vi på 3. Er det mulig, ass? På målforskjell. Vi hadde 3 tap, men vi har 17 uavgjort. Nå jeg styrer misfornøyd her også. Er det mulig, ass? Hvis jeg ryker i playoffen her, så kommer det til å bli bråk. Ja, da starter vi da. Playoff om opprykk her. Det vel 2 oppgjør i første, og så det 1 finale. Det ikke sånn da? Jeg mener å huske det. Er det mål? Selvmål, det. Ja, den tar vi. Kristjakov. Mål. Edvardsen. Deilig 2-0. Viktig. Ja, vi leder i hvert fall 2-0 da til pause. Åh! Det 3-0. Ja, men vi har vunnet. Får dem bra. Rødt kort. Carvalho rolig. Det her ikke bra da. Da har vi jo ikke han i neste oppgjør. Ja, ok, jeg kan hoppe til resultat. 3-0 seier. Men vi har rødt kort til neste oppgjør. Styret blir misfornøyd etter hver sesong. Ja, men vi leder 3-0 sammenlagt etter første. Hvis vi skårer først, så hopper jeg til resultat. Kostadinov får starte på cammen for Carvalho her. Det mål. Miguel Aziz skårer. My man. 5-0 sammenlagt mot Charlton. Nå skal ikke jeg jinxe noe her, men nå vi i playoff-finale da. Så møter vi Oxford i finalen her. Hvorfor har vi fortsatt rødt kort? Han ikke suspendert bare 1 match da? 2 kamper? Jeg har ikke råd til å ikke ha han i playoff-finalen da. Nå slipper jeg inn her. Åh, fy søren, jeg slapp inn. McGuane. Nei. Hvis jeg taper den her, må jeg i League 1 i et år til. Oh my days. Da får jeg sparken sikkert. Skår! Deilig. Viktig, Edvardsen. Kom an. 100.000. Og fy søren, det mål igjen. Vi leder. Cornelius Hansen. Kom an. Og der, ja. Nå er jeg confident. 3-1. Edvardsen igjen. Ja! Ok, 4-1. Ok, vi rykker opp. Huge. Skårer vi igjen, eller? Det gjør vi. 5-1. Det så vakkert. Miguel Aziz så. Se, det var kynisk. Dropper å komme på andre plass, sånn at jeg kan få trofé for å vinne playoff, ikke sant? Det troféer det handler om. Deilig. 5-1 mot Oxford. Fortjent, ass. Vi kom på 3. plass på målforskjell, liksom. Piggy, jeg søler meg kaptein. Rått. Deilig. Trofé in my book. League 1 playoffs. Oi. Vakre scener, rett og slett. Ja, men championship. Back to back opprykk. Stabæk til championship. Hvem skulle tro? Ja, 67 rating da, så det ikke helt heldig, men da burde vi få en sjanse til, i hvert fall. Vi føler fremdeles at du har rett mann for jobben. Takk. Vi kan være med i Emirates Cup, jo, men Arsenal ikke der. Audi Cup. Mest penger i Audi Cup, så da skal vi vinne Audi Cup. Da burde jo vi søren med oppgradere banen, kanskje da. Nadderud stadion. Nye Nadderud, da. Nå glemte jeg å sjekke som ble toppskåret og sånn, men det var ganske soleklart Edvardsen, tror jeg. Se laget da. Klare for championship. Vi nå, hæ? Hvor mye penger får vi her da? 4 mil. Man får jo ikke penger før man er i PL, jo. Målet våres. De gir seg ikke med den forbannede åttendelsfinalen i FA Cup, ass. Kjemp om opp
prick. Fy søren, det Hvorfor fikk jeg fail på den? Jeg gjorde den jo. Signer en viktig førstelagsspiller ja, i posisjonen angrep. Vi må ta vår årlige free agent-sjekk her. Det her jo Edin Dzeko, det ikke det? Det må jo være. Eldin Kabri, bosnisk spiss. Det må jo være Edin Dzeko. Han så ganske solid ut også. Men hvis jeg går videre uten å liksom gjøre noe her, så blir jo de beste snappa opp. Det det. Jeg må prøve på en her. Han skal være uunnværlig. Da han god. Akseptabelt. Jeg ga alt for mye lønn, garantert, men. Hvor høyt rate da? 75-18-åring. Ja, men det Edin Dzeko. Jeg har ikke lyst til å benke Edvardsen egentlig da, men jeg må jo bare gjøre det nå. Strålende jobbet. Deilig. Takk. Hva det vi trenger da? Gode midtstoppere. Ja, men Heggheim føler jeg bra da. Jeg veldig usikker på hva vi trenger her. Ut på Fofana. Han vil jo vekk. Jeg skal prøve å få mer, men han misfornøyd, og han nekter, og han blir forbanna, sur og irritert og hele pakka her. Nå starter Audi Cup kjøret vårt her. Kan vi vinne første kamp her? Nei. Enighet om salg av Fofana. 2,5. Jeg kommer til å bare la han gå, fordi jeg orker ikke å ha misnøye i stallen min her. Jeg kommer jo ikke til å ha noe budsjett igjen når jeg gir kontrakt til alle her da. Skal jeg bare hente han her tilbake, eller? Gjør det. Jeg må bruke den nå. Han blir ny keeperen. Han fant vi jo på speiding, så det litt rått. Eskil Mo i goal. Jeg veldig usikker på hva jeg skal hente, hva vi trenger, ass. Høyrebekk, liksom, eller jeg vet ikke. Så taper vi mot Freiburg i Audi Cup. Da kan vi bare bli ferdig med det preseason surre her. Fofana solgt. Ok, da får vi litt penger til, da. 6 mil, men ikke noe lønnsbudsjett, så jeg må justere litt. 6 mil, da, cirka. Ud på Carvalho, 42 mil. Men han er jo carry, da. Så går de med på forbanna 58 mil. Jeg vil ikke. Han er for viktig. Men det er jo fader meg nesten dobbelt av verdien, da. Jeg vil ikke. Jeg avslo. Men vi må finne ut hva vi skal gjøre her, ass. Jeg tenker kanskje venstre kant. Evjen er i Liverpool. Har ikke han ganske høyt potensial, men jeg vet ikke hva ratingen hans er nå, da. Det er det som er problemet. Jeg bare speider på noen folk nå, så får jeg bare se. 1,2 mil for Jeppe Mo, som ikke kommer til å bli noe bedre. Greit. Så starter sesongen allerede, ass. Nå starter jo sesongen, da. Vi må komme oss litt videre her. QPR, hvis vi klarer å vinne mot her. Det gjør vi. Deilig. Enighet om salg. 7,1 mil for Edvardsen. Det her er trist. Men jeg tror jeg kommer til å gjøre det, ass. Fordi jeg har hentet inn en ny spiss. Han kommer til å bli misfornøyd, for han kommer ikke til å få spille noe særlig. Og jeg kan få 7 mil når han har en verdi på 3,4, og han er 24 år nå. Men han har jo carry også. Jeg er godtok, ass. Men han er jo solgt på ekte også. Jeg tenker at det går greit, siden han har blitt solgt på ekte også. Coventry, der forventer jeg egentlig at vi taper. Og vi vinner. Så begynner Carabao Cup kjøret allerede her. Jeg vil ryke ut av Carabao, fordi jeg er ikke klar for å prøve. 6-0 seier, ja. Den er grei. Carvalho hat-trick, da. Edvardsen solgt. 5 mil overført til budsjettet. Nå er vi over 10 mil. Da kan vi faktisk gjøre en bra signering her. Blackburn, der taper vi. 2-2 mot Blackburn. Det er håp. Bra, fa. Det er jo ikke en dum shout, da. Han kan spille venstre og høyre. Han så litt spennende ut. Han har ganske mye lønn, men jeg tror vi får råd til han, liksom. Jeg skal prøve. De går med på 4, ja. Han godtar rotasjon. Nå, han godtar rotasjon kun fordi at jeg har en høyere rate av venstreving, ikke sant? Han er bra, da. Jeg burde jo egentlig starte den, da, fordi han er jo yngre. Men Hansen her også, da. Vi har fortsatt 7 mil, da. Midtstopper for de 7 mila, da, eller? Vi tror jeg må ut med 11-15 for Kabak. Det hadde vært litt rått å prøve, da. Jeg skal prøve. Jeg tviler på at det går. Det her går ikke. Jeg har ikke... Vi får ta kampen mot Stoke her, da. Klarer vi å slå Stoke? Det hadde vært veldig hyggelig om vi slo Stoke. Det klarer vi ikke. 1-1, men det er greit. Det er så tett program i tillegg, vet du. Så jeg blir jo ferdig med halve sesongen før vinduet er over her. 2-1-seier mot Cardiff. Så er det fortsatt Carabao Cup-greier her. 1-0-seier. Ok. Men jeg vil egentlig ut av Carabao Cup, da, for don't care. Så vi slår Peterborough. De rykka vel også opp, så det kan være muligheter her. Nei. 1-0-tap, ja. Nå vil jeg bare ha speiderrapporten på han der midtstopperen her. Hvis han er over 70, så tror jeg går for han. Han er 70. Skal vi bare prøve å kjøpe han da, så får vi en midtstopper her. Han har skjorta ned i shortsen, så da må jeg. Det er klasse. Folk som er skjorta ned i shortsen, da mener de alvor. Jeg byr bare verdien på han. Han har en utkjøpsklausul. Vi har videre salg. Jeg godtar, ja. Da får vi inn en midtstopper her da. Scalvini, 19 år. Og så er det deadline day, så nå har ikke vi noe særlig. Vi har fortsatt litt penger da. Noe småtteri liksom, men ikke noe mer enn det. 4 mil. Det kan hende vi kunne fått inn en spiller til, ass. Chorland. Det hadde vært rått, da. My man Chorland. Viser et stort potensial, står det faktisk her, da. Backup striker. Jeg rekker jo ikke å speide på den ferdig, da. Ja, men jeg signerer Braut. Braut, det. Velkommen, Braut. Hyggelig å ha deg på laget her, da. 62 rate. Utviklingsplan på den, så blir den god, ikke sant? Am I right? Det står å vise stort potensial, da. Det burde jo bety noe. Da, jeg tror ikke vi kommer til å gjøre noe mer, jeg, den sesongen her. Jeg er fornøyd, da. Så! Tusen hjertelig takk for at du så på. Hvis du likte videoen, klikk en like, abonner om du ikke har gjort det. Så med det, så snakkes vi faktisk i neste video. Shalabais.